carré d'honneur vous regarde. Merci, Monsieur Lopez. Amis spectateurs, la Norvège qui va affronter Monaco dans cette finale. Norway versus Monaco in this final. Pour ces championnes, faites du bruit! Da jeg tilbake på plass, og vi klare til sending, og vi fikk Monaco til å bytte ut grisen med en sort gris. Så vi håper at den syns bedre. Vi satser på å vinne kampen. Lykke til, jenter. Jeg vet dere kan. Godt legg. 10 centimeter foran grisen. På at Ranu fit for fight fra første stund. Veldig bra, Ranu. Treffer og tar poenget selv. Selv om plassen ble litt bedre. Helt ypperlig. Monaco inn med sin kule nummer 2 i denne finalen i Nations Cup i årets Europamesterskap for kvinner i Palavas-le-Fleuve. Veldig bra innlegg av Monaco igjen. Vi så jo det i semifinalen de spilte mot Hellas også. At førsteleggeren var veldig stabilt. Kom igjen, Ranu. Den din. Voilà, mesdames et messieurs, donc l'épilogue de ce week-end de pétanque ici à Palavas, eh bien, c'est dans quelques petites minutes avec la grande finale de ces championnats d'Europe qui opposera donc l'Italie à la France. The end of this European Championship with the big final of this competition, a final between Italy and France. C'est chaque fois une très très belle affiche dans n'importe quel sport que ce soit entre la France et l'Italie. On est sûr et certain que ce sera aussi une belle finale ici pour vous à Palavas. Tout ça, bien évidemment, on le doit à la Confédération européenne de pétanque, on le doit à la Fédération française de pétanque et de jeux provençal, on le doit à la ville de Palavas, mais on le doit aussi et fortement aux bénévoles de Palavas Pétanque parce que ça fait des semaines et des semaines qu'ils travaillent d'arrache-pied. Vous allez faire une ovation pour ces personnes-là d'ici quelques petites minutes. Wonderful organization som har jobbet under arrangementet, som takkes. The CEP, the European Confederation of Pétanque, with the French Federation of Pétanque, with the city of Palavas, and with the volunteers. Accueillir Serena Sacco. Ingen overføring fra Monaco. Accueillir Valentina Petulicchio. Da Monaco 2 kuler igjen. Accueillir Jessica Rapeni. Og Norge har 2 kuler igjen. Il est coach et chef de délégation en même temps. Accueillir le plus beau palmarès de la pétanque continentale et mondiale, Angélique Colombé. Quoi qu'il en soit, elle repartira avec 2 médailles autour du cou puisque hier, elle est devenue championne d'Europe de tir de précision. Vous allez accueillir Charlotte Darrotte.
Vous allez également accueillir le coach de cette formation tricolore, Monsieur Jean-Philippe Soricotti. Et accueillir le chef de la délégation française, the head of the delegation. Ils vont venir saluer nos championnes et on va les remercier parce qu'ils ont fait un boulot extraordinaire. A big work for the European Confederation of Pétanque as Monsieur Joseph Cantarelli. Merci bien évidemment de nous accueillir dans un lieu magnifique qui est cette salle bleue ici à Palavas. Merci bien évidemment à la municipalité de Palavas parce que je sais que de nombreuses et grandes manifestations sont organisées ici. Thanks, big thanks for the municipality of Palavas because a lot of big manifestations are organized here in this town. Vous allez accueillir Monsieur l'adjoint au sport à la ville de Palavas, Monsieur René Lopez. Et puis lui, on le disait avec Alain Bidot et Guillaume Claret tout à l'heure, il est un expert en organisation. Ici, on a eu des manifestations, on ne va même pas les citer toutes parce que tellement il y en a. Un championnat d'Europe féminin et the big organizer because with his club of Palavas Pétanque, he organized a lot of big manifestation. Mr. President of Palavas Pétanque, Monsieur le Président de Palavas Pétanque, Monsieur Gilles Bonucci. Alors, bien évidemment, vu l'heure avancée, il n'y aura pas de discours, bien évidemment. No speeches before this final because the time is advanced. Mais, ah oui, je disais pas de discours, pas de discours à Palavas, mais tu peux pas, toi tu peux pas te passer du micro de toute façon, et il y a des gens que tu ne peux pas t'empêcher de remercier parce que c'est une belle famille ici. It's a big family here in the club of Palavas Pétanque. Tout d'abord, le premier merci que je veux adresser, c'est à mon ami Michel Desbois. C'est grâce à lui si j'ai organisé aujourd'hui cette manifestation, puisque j'avais pris des engagements avec lui. La commune m'a très bien suivi sur ce projet. Après l'international, après le championnat des journalistes, cette année on avait encore 7 compétitions organisées. Et j'étais là tout à l'heure, un grand merci aux bénévoles, parce que sur le sol, on l'a aménagé en une dizaine de jours, mais il a fallu refaire. En plus, comme on dit, c'est un petit peu chiant dans l'organisation pour obtenir des bons résultats. Et ils sont très patients et on peut les applaudir encore très fort parce que si tout ça s'est fait, c'est grâce à eux. Merci à tous et je souhaite une bonne finale aux deux équipes. Gilles said that the first thanks is for Michel Desbois, the president of the French Federation. Thank you to CEP. Thank you for the city and thank you for the volunteers because in 10 days is the president, difficult president. He asks a lot of things at the volunteers, but they answer present. We are present. Thank you for the benevoles. For the Gilles, ben voilà, ça sera sur le terrain 3. Je vais te chercher le cercle de jeu. Monaco har fortsatt brukt bare én kule. Så vil du anta at de skulle skyte, men det er tydelig at Allez, les deux équipes pour la photo. Eller at førsteleggeren skal i ringen igjen. Hun har lagt veldig stabilt tidligere på denne banen.
Voilà donc l'affiche de cette finale des championnats d'Europe de pétanque. Merci Gilles Bonucci et Palavas Pétanque. The final of this European Championship. Amis spectateurs, l'Italie et la France, vous faites du bruit! Monaco treffer og fjerner. Monaco har da 3 kuler igjen på hånden. Det samme har vi. Viktig at Charlotte kommer inn nå. Så vi får ut den monegassiske skytterens siste kule. Kom igjen, Charlotte. Inn med 1 poeng til i denne omgangen. Den er litt kort. Derfra ser det i hvert fall sånn ut. Monaco ligger nok fortsatt med poenget. De vil måle. Derfor vil jeg håpet. Det hadde vært en fordel hvis vi kunne fått ut skytteren til Monacos siste kule nå. Men det var nok Norge som må inn og legge, dessverre. Det er klart at forrige kampen var en voldsom både psykisk og fysisk påkjenning for jentene. Nå har de sittet og ventet en god stund og vet at mange har store forventninger til dem. Men vi satser på at de kommer. Veldig bra spilt av Ranu. Beste legget hennes i denne turneringen så langt. Spillerinne lager 2 poeng. Noe som har vist seg veldig vanskelig på denne banen. En bom fra Monaco er også kjærkommen nå. Da har Monacos mellommann 2 kuler igjen. Ranu har 1, og Norge ligger med 2 poeng. Voici donc cette finale qui va débuter. Amis spectateurs, Italie, France, rien que pour vous, only for you, Italie, France. Monaco skyter igjen og fjerner det ene norske poenget. Mulig at de satser på å skyte en gang til. Jeg håper at Norge ikke kommer inn. I tilfelle hun treffer, så får vi bare håpe at Ranu finner passe hastighet på kastet. Litt roligere enn sist, i og med at hun ikke da eventuelt skal dytte noe. Nå fikk vi heldigvis en bom. Et dans la finale de la Coupe des Nations, c'est Monaco qui a pris le meilleur départ et qui mène 4-0 face à la Norvège. In the final of the Nation Cup, the best start for Monaco, who leads 4 points to 0 versus Norway. Jeg tror faktisk hun skal skyte den franske gulen for 2. Den monegassiske, mener jeg. Det ble et skudd på siden, men Norge er på papiret. 1 poeng, og stillingen er 1-4. Og vi er bare 12 poeng unna en seier over Monaco i denne finalen. Det ble en drøy
halvmeter til siden på grisen. Monaco legger stabilt, i hvert fall førsteleggeren. Vi satser på at Ranu treffer på første kula. Ligger gjerne igjen. Vi trenger å komme i kapp med Monaco. Litt for kort. Kom igjen, Ranu. Bare lade om. Det var nesten grisetreff i stedet. Akkurat på denne tiden i går, da sollyset begynte å svinne hen, så hadde også Ranu en liten down-periode på skyttingen, så det er mulig at det er forskjellen i lyset som gjør det. Men vi får håpe at hun straks er tilbake igjen. Vi trenger selvfølgelig også hennes gode skudd for å kunne gå seirende ut av denne finalen. En god kule av Eli, men dessverre rullet litt for langt til å ta poenget. Da har vi Charlottes forhåpentligvis 2 gullkuler igjen. Monaco har bare spilt 1 kule så langt. Veldig bra legg, men dessverre ikke poeng. Vi bare satser på at ikke Monaco skyter noen mange ganger og ligger igjen, sånn at de kan få en pakke på 6 poeng og få opp på 10. Det hadde vært litt tungt å jobbe videre med, men jentene gir seg aldri. Charlotte inn med poeng. Den ligger foran en helt god kule. Der kom den første Caron. Det ble akkurat det jeg fryktet. Skyter bort Charlottes kule og ligger igjen som poengkule.
ble det heldigvis bare 2 poeng, og Monaco gikk opp i en ledelse på 6-1. Her spratt første leggjern til Monaco litt av gårde, rettere sagt hennes kule. Så vi får bare håpe at Eli får et rolig fint kast og legger inn til poeng med overføring helt fra start. First hand of the final of the European Championship, 4 points for France versus Italy. Et puis dans la finale de la Coupe des Nations, l'avantage est toujours à la formation monégasque qui mène désormais 6-1 face à la Norvège. In the final of the Nation Cup, Monaco leads 6-1 versus Norway. Veldig bra retning av Monacos kule bak. Da ble det overføring som vi ønsket oss, og Monaco må legge sin andre kule. Ja, Monaco har brukt 3 kuler på å fjerne Elis første kule. Og ligger nå med 3 poeng. Vi vet du kan 1 poeng til inn i denne omgangen også. Veldig bra, Eli. Da får vi ut skytterens siste kule. Og etter dette er det altså bare 2 kuler igjen for Monaco. Fisletreff. Eli har fortsatt poenget. Litt kort legg fra Monaco. Nå er det siste kulen deres som går, og den får en skikkelig sprett og er ute av spill i denne omgangen.
Nå har Norge 4 kuler igjen og poeng på banen. Kanskje en ønskedrøm å håpe at alle 4 skal gå inn, at Norge skal få 5 poeng i denne omgangen. Men vi håper virkelig at de greier å plusse på de fleste av kulene de har. Veldig bra legg av Charlotte. Inn med poeng nummer 2. Gå inn og gjør det samme en gang til, Charlotte. Kom inn også. Så Norge har 3 poeng på plass allerede. Ranu har 2 kuler igjen. Rolig, fint legg inn. Dette kan du. Hverken noe griseflytt eller kuledytting. Bare inn til et poeng. 2 ganger. Veldig bra lagt inn av Ranu. Inn med 4 poeng på Et plass. après confirmation de monsieur Didier Bassot, l'arbitre international, c'est une mène de 5 points pour l'équipe de France qui fait le break après ses 2 premières mènes et totalise désormais 9 points face à l'Italie. After confirmation of the international umpire, Mr. Didier Bassot, and of 5 points for France, who leads by 9 points versus Italy. Dessverre ut. Kom igjen, Jelly. Veldig bra legg. Rolig og fint fast. Dessverre er det litt mørkt her, men jeg håper dere ser grisen og kula. Denne gangen får Monaco for å skyte med en gang, ser det ut som, eller om de bare skal ha en liten konferering i ringen. Des Nations, c'est la Norvège qui a recollé au score. Monaco mène 6-5 in the final of the Nation Cup. Monaco 6-5. På banen ved siden av så sliter Italia i finalen. De har nettopp byttet ut en av spillerne. Frankrike leder 9-0. De har lagt en poeng rett bak grisen. Italia har allerede bommet en gang. Og råbommer en gang til, og har bare 3 kuler igjen å spille. Så det kom et veldig kort legg fra Monaco der, mens jeg sto og fulgte med på banen ved siden av. En liten konferering med fjerdespilleren og coachen for å vise avstanden Eli ligger foran grisen. Det er klart de føler seg presset med en gang nå, som vi bare ligger 1 poeng bak. De velger altså å prøve å få en litt bedre kule. Selvfølgelig prøver de å få poeng, men i hvert fall ha en litt bedre kule hvis hun skal gå inn og skyte. Snek seg pent forbi og tok poenget like foran grisen. Nå satser vi på at Ranu har stilt inn synet på de litt dårligere lysforholdene her inne og treffer på direkten.
Kom igjen, Ranu. Litt så grann kort. Som sagt så var det akkurat det samme hvis det skjedde i går, da sollyset forsvant. Kom igjen nå. Nå er det bare noen publikummer som skulle flytte seg litt her. Da forstyrret henne akkurat i kasteøyeblikket. Kom igjen. Nå tar den. Hårfing bom om igjen. Tydelig at franske tilskuere ikke er så veldig interessert i å sitte stille foran en kamp mellom Monaco og Norge. Men dommeren følger med og ba dem holde seg i ro. Han har et godt øye til Charlotte, så det er klart når hun står i ringen, så vil dommeren ha ro i salen. Veldig bra. Det ble sikkert ikke illet av alle ropene på den franske Charlotte, men hun traff i hvert fall veldig bra. Da har Monaco kule nummer 2 og 3. Og de går selvfølgelig da inn for å skyte, men hun bommer. Og hun bommer igjen. Bra for norske laget. Det snur seg fort. Da har Monaco 2 kuler igjen. Det samme som Norge. Eli og Charlotte står igjen med hver sin. Og i tillegg har vi et godt poeng liggende på banen allerede. Franske Charlotte leverer stadig på banen ved sidene. Litt av en publikumsyndling. Selvfølgelig også etter å ha vunnet skytefinalen på fredag morgen. Litt heldig at hun ikke rullet inn til poeng. Nå har Monaco 1 kule igjen. Vi ser hva han gjør nå, men kommer igjennom. Eventuelt om han bytter Elis poengkule nærmere, eller spiller inn egen. Da skal hun i hvert fall treffe den veldig riktig, hvis hun skal greie å gå inn og lage 2 poeng. Hun traff en kortkule i stedet. Det er litt sperret her nå, men det har vært trygt å gå mellom de 2 korteste kulene, vil jeg anta, og prøve å skru inn derfra. Venstresiden er litt blokkert. Vi skal ikke røre den monegassiske kulen som ligger på den siden. Kom igjen, Eli. Fortsatt skal legge inn på venstre siden. Heldigvis har Charlotte en kule igjen, hvis hun skulle treffe kula til Monaco og bytte inn denne. Men jeg tenker det ville vært mye tryggere og gått mellom de 2 Monaco-kulene foran. Godt at ikke den gikk lenger inn og rettere, for da hadde den absolutt dyttet inn kula. Det er virkelig med Charlotte
Spiller Ah, c'était boule de match pour Daisy Frigara, un tout petit peu longue. en riktig linje. Ce sera quand même 3 points pour l'équipe de France qui totalise désormais 12 points face à l'Italie. A little Veldig bra skutt av this Charlotte. last ball of Daisy Frigara. 2 poeng til Norge og opp i 3 points ledelse for France. 7-6. 12 points versus Italy. Kom igjen, Lilly. Rolig legg inn på poeng nå. Dessverre en meter skjev. Mulig en vred hånden. Litt så mye. Nedslaget så egentlig greit ut. Men vi fortsetter bare å kjempe på. En veldig god opphenting som sagt nå. I 2 omganger etter hverandre. Og Norge altså opp i ledelsen 7-6. En 10 poeng for Monaco. Men enda god plass igjen. Norge holdt seg lenge avventende, så jeg vet ikke om de ville at Monaco rett og slett bare skulle gå og stille seg bak hvis de mente de hadde poenget. Kom igjen, Eli. Nå retter du opp skruen i kula, så går du bare rett inn foran grisen. Lengden på forrige kastet var perfekt. Veldig bra, Eli. I forhold til tidligere kamper så har de begynt å legge mer, men det er kanskje fordi skytteren ikke har samme treffprosenten mer. Til poeng for Monaco. Så først ut som den skulle bli alt for lang, men den stopper til steinene. Nå skytter han inn mot en bedre opplyst plass, så vi får håpe at det går rett på nå. Kom igjen, Ranu. Veldig bra. Da er han tilbake og leverer. Flott skudd igjen. Altså kulen til høyre for grisen, som er vårt norske poeng akkurat nå. Så er det 2 monegassiske kuler til venstre for grisen. Var litt heldig og fikk stopp i egen kule foran. Kanskje hadde kulen rullet tvers gjennom. Da er det bare for henne å fortsette det gode arbeidet. Kom igjen, Ranu. Kjempetreff var han jo igjen. Veldig bra. Det er selvfølgelig Elias kule som ligger til venstre for grisen.
Så av de 5 nærmeste kulene har vi 4 norske. Da overførte hun poenget til Monaco. Så sannsynligvis må Charlotte legge nå, for Monacos kule ble liggende. Sannsynligvis nærmere enn begge Ranus skuddkuler. Veldig bra innlegg ved grisen av Ranu. Monaco fjerner igjen. Da har Norge og Monaco 1 kule igjen hver. Helt hva som ligger bak av kuler nå. Jeg regner med at det er Elis kule som ligger mellom bak der. Så hvis hun legger mot grisen, og grisen går mot kulene bak, så burde vi ha flere poeng på plass. Nå gjelder det først å komme inn, og det gjør Charlotte. Veldig bra. Så da må Monacos mellommann skyte. Så får vi se om hun lykkes med det. Eller om Norge skal kunne skaffe seg et poeng i denne omgangen også. Der bommet Monaco, og da er det ytterligere 1 poeng, og Norge går opp i en ledelse på 8-6. Transalpine, vous allez saluer l'équipe d'Italie, vice champion, Italie. Eli lar seg ikke forstyrre av Alviraken, og legger inn poeng like bak grisen. Flott lagt, Eli. Rolig, fint kast. Kort første kule av Monaco. Godt poeng av Monaco der. Nå venter vi bare på et av Ranus skikkelig presisjonsskudd. Nå er det dessverre Eli som skjuler skuddet, men det er viktig for henne å skjule Ranu for Monaco. Ranu fjerner, veldig bra. Bra skutt. Grisen ligger på plass, og Elis kule ligger også på plass. Hvis vi kan kutte sånn, så ser dere at Monacos kule ikke gikk så langt, men langt nok.
Veldig bra lagt. Ja, Monaco en gang til. Møser på Elis Kulebakk. Norge er altså i ledelsen 8-6 i denne finalen i Nasjonscupen i årets Europamesterskap. Faites le tour, messieurs, dames. Ouais, parce que là, il y a une partie, là. Là, ici. On va les regarder partir. Vi ser om Eli greier å legge inn et poeng. Kan i hvert fall få lagt inn en god kule foran. Så kan vi gå inn og skyte bak etterpå, for sannsynligvis vil egen kule også gå. Rolig, fint kast. Dessverre litt kort. Muligheten er nummer 3. Velger vi å forsvare Elis kule og satse på at Ranu overfører. Selvfølgelig et knallskudd fra Ranu kan kanskje fjerne den ren, men det viktigste er å få bort en eller begge av kulene bak der. Det er stadig litt kort nedover på mørkesiden her. Så må vi da, om vi ikke greier å overføre, i hvert fall pakke inn så Monaco ikke får mer enn det ene poenget. Men vi har fortsatt 2 kuler igjen å spille. Legger Charlotte inn foran oss, så er vi klart ut hvis sannsynligvis vi skyter igjen. Dessverre ikke et av Charlottes beste legg i denne kampen. Monaco har 3 kuler igjen å spille. Veldig viktig at vi får et eller annet foran som sperrer rundene. Kom igjen, Charlotte. Litt heldig. Dro med seg også Elis kule inn og stang inn til et superpoeng. Litt hjelp av steinene må man ha av og til, stort sett her. Steinene ikke gått vår vei. Monaco skyter og fjerner. Har 1 kule igjen og 1 poeng på banen. Veldig godt innlegg. Pent innlegg av Monaco.
50 centimeter foran grisen. Da satser vi på at Ranu treffer kula på direkte. Den ligger flatt i lyset og skinner og bare venter på å bli skutt bort av hennes første kule. Veldig bra, Ranu. Monacos kule gikk utover linjen, mens Ranu ligger igjen på banen. Dog ganske mange meter fra grisen. Vi ser han førsteleggeren til Monaco kommer med et legg til inn mot grisen. Eller om han lager litt rom for Eli. Da vender seg en halvmeter til siden. Vi ser hva de gjør nå. Når han nå går for å skyte en gang til. Eller om dere vil ha ut skytekulene til Monaco og Eli til å legge inn poeng. Vi går tydeligvis for den siste løsningen. Da satser vi på et gullegg fra Elis side nå. Rolig fint kast. Og rett inn mot grisen. Fingeren Eli. Viktig kule nå. Veldig bra, Eli. Rett i linje av Monaco og poeng i tillegg. Monaco skyter og fjerner. Da dømmer vi også skytteren for kuler. Det er positivt. Vi bare satser på at Eli har en like god kule på lager. Veldig bra igjen. Inn med poeng like foran grisen. Da går skytterens siste kule i denne omgangen. Et fisletreff, men nok til at Monaco ligger med poenget til venstre for grisen. Da angriper vi direkte, hvor han nå går for å skyte Monacos poengkule. Og dessverre et dårlig treff, og kulen til Monaco gikk bare litt nærmere grisen. Monaco har 2 kuler igjen. Norge har 2 kuler igjen. Hadde Elis kule ligget foran grisen i samme avstand, er det klart at de hadde skutt likevel. Får se hva Charlotte gjør nå, om hun vil satse på å prøve å legge inn. Og tvinge mellommannen til Monaco til å skyte. Satser på at hun legger inn poeng nå. Det smakte så godt å få den revansj på det tapet vi fikk i Slovenia for en del år tilbake. Da Monaco slo oss på målstreken.
var et kortlegg av Charlotte der, men hun har kule igjen på hånden. Kommer hun inn med siste kula si, så kan mye være gjort. Hun skyter. Bommer hårfint. Da gir det Monaco en gyll. Monaco bare holder mot oppe uansett. Monaco kan bare få 11 poeng. Og de kan nå bare få 10 poeng. Den kula hang fast i underlaget ganske så fort. Vi ser om hun greier å utnytte siste kulen til noe bedre. Eller om vi skal slippe unna med et poeng i denne omgangen. Sannsynligvis ble den litt lang. Da slapp vi med skrekken, og Monaco fikk kun 1 poeng. Liten justering av Charlotte. Tror jeg var lurt. Sånn, da satser vi på at det kommer en norsk knallomgang nå. Den kulen burde i hvert fall være mulig å komme nærmere en. Den stoppet i et løst parti, og ligger vel drøye meteren foran grisen. En god drøy meter. Det var akkurat bare det som ikke skulle skje, at hun dyttet Frankrike nærmere. Det er vel 1 av 99 kast at Elis kuler går den veien, om ikke enda sjeldnere. Nå trenger vi en knallretting her. Og så håper vi også at Ranur får stilt inn kikkertsikt ordentlig, for nå spiller vi mot den mørkere delen. Det har gått en lyskaster over banen her. Så det burde absolutt vært skiftet lys i. Nå gikk Elis kule den vanlige veien, men er dessverre for kort. Skar ut til høyre, men hadde den vært litt lenger, så hadde den vært inne til poeng. Kula skal selvfølgelig ut til venstre. Men høyre herfra. Det er viktig at Charlotte kommer inn. Selvfølgelig kan Monaco lett få blod på tann og ligge igjen på skuddene sine. Veldig bra levert igjen av Charlotte. Hun leverer når det trengs som mest. Selvfølgelig er det en kjempeprestasjon av jentene, selv om vi mot formodning ikke skulle komme til 13 poeng i denne kampen. Men det satser vi virkelig på. Nå traff Monaco på skuddet, men ble ikke liggende igjen heldigvis, så de har fortsatt bare 1 poeng på banen. Da håper vi at Charlotte har et godt legg til på lager i denne omgangen.
til poeng. Bra levert av Charlotte. Monaco har hele 4 kuler igjen. Vi har bare 2. Legg av Monacos første legger. Det var hennes siste kule denne omgangen. Den første kulen ble ganske mislykket. Kula stoppet mot en stein, så hvis Ragnhild skal skyte, så må hun i hvert fall få et skikkelig treff med en gang. Mulig at coachen mener at de bør legge. Han studerer bakken nøye, så skal han helt tydelig prøve å legge seg mot, og helst akkurat forbi poenget til Monaco. Veldig bra levert. Jeg vet ikke om det er poenget ennå. Nei, uansett så er det en kjempekule. Kan hun få justert kastet bitte litt grann over til venstre, men allikevel ikke stoppe kula foran og gå inn på poengkulen, så hadde det vært helt fantastisk. Kom igjen, Ranu. Der gikk hun dessverre kulen foran i stedet. En bom vi trengte akkurat nå. Monaco har 2 kuler igjen. Han skyter selvfølgelig på nytt. Jeg stemmer hvis jeg tar feil, men jeg mener at det var en kule for Monaco som Charlotte spilte inn der. Slik at hun skyter for 2. For å legge. Det ser vel ut der. Den skal legge inn, så får vi se hvordan det går. Den har vel ikke hatt den sikreste linjen på kulene sine. Prøver å legge inn en gang til. Så dette ble ganske mislykket. Og rett i kvartfinalen, seier i kvartfinalen og seier i semifinalen. Og nå bare 5 stakkars poeng fra en seier i finalen i nasjonscupen. Nå spiller vi igjen mot den opplyste delen av banen. Satser på at dette gagner han jo også denne gangen. Kom igjen, Ranu. Ja! Flott. Hun treffer og blir liggende med poenget på banen. Monacos kule ligger også på banen, men er nesten over streken. Vi ser om hun leverer en gang til.
Det er vel stygt å ønske seg at kulen blir litt kort eller skjev, men det er lov å tenke det i hvert fall. Men hun leverer strålende for Monaco, gang etter gang. Absolutt nesten stabile spilleren på laget. Kom igjen, Ranu. Vis at du er like stabil. Treff er det viktigste. Bli liggende er en ekstra drøm. Veldig bra, Ranu. Ranu leverer mot lyset. 2 poeng på plass. Da er det fire kuler, og Norge har 2 poeng på banen. Vi ser hva mellommannen kan prestere nå. Vi vet aldri helt hvor hennes kuler går før de er kastet. De kan bli veldig gode, og også veldig dårlige. Nå hoppet de seg på plass. Så satser vi på at Charlotte har skuddet sitt inne. Kom igjen, Charlotte. Du kan dette her. Slapp litt for sent. Så ut som kula hennes nesten dro over kulen, for så å lande litt på siden. Da må Eli prøve å komme inn med poeng. Monaco står fortsatt med 3 kuler på banen. Skytteren har en begge sine, og mellommannen har igjen en kule etter å ha lagt et av sine bedre legg denne omgangen, denne kampen. Kom igjen, Eli. Enormt bra levert av Eli. Det kule har vært bare en ørtanke svakere. Hadde den blitt liggende på Monacos kule, og dyttet den bare Monacos kule litt ut på siden. Det gikk akkurat for langt til å bli poeng, men veldig bra levert. Kan du finne samme veien en gang til og ta med deg grisen, så har du plutselig 2 norske poeng. Kom igjen, Eli. Veldig viktig hvis vi kan få overført nå. Charlotte har fortsatt kul igjen på hånden. Litt til siden, men absolutt en bra kule. Vi har igjen 3. Det er litt skal ikke nå. Men jeg regner med at Charlotte kommer til å legge. Hvis hun skulle være uheldig å ta med egen kule på skuddet, eventuelt misse deres å ta med egen, så kan det bli en litt for enkel jobb for Monaco å få de 3 siste poengene. Kom igjen, Charlotte. Kjemperetning på kula, men dessverre litt for hard.
Får vi se hva de velger å gjøre. Jeg regner med at hun prøver å skyte. Vi får krysse det vi har, og håpe at Elis kule får bli liggende. Eventuelt så har vi kula til Charlotte bak, som kan ta imot grisen. En råbom på første kula. Vi satser på det samme en gang til. Det fikk vi. Det ble bønnhørt. Da har Monaco en kule igjen på hånden. Selvfølgelig kan hun skyte. Hvis hun skulle bli litt fislete og bare treffe grisen litt foran, så kan hun risikere at grisen flytter seg litt nedover, og der vil Norge da ligge med 3 poeng. Jeg tror coachen vår er rimelig nervøs. Der han sitter. Han har i hvert fall gitt uttrykk for at han blir mer sliten av å se på enn å spille selv, og det er den eneste plasseringen vi mangler på ballen. Stillingen er 8-11 til 8-11, altså Monaco leder med 11 mot Norges 8, hvis det er det Nordnes på tanka lurer på. Randi sa nei i det hun slapp kula, men heldigvis så fant kulen hennes poengkulen allikevel, og lagde litt bedre plass for Eli til å legge inn poeng. Jeg får bare håpe at alle jentene har godkulene sine i denne omgangen, kan komme opp i ryggen på Monaco, og deretter ta de siste avgjørende poengene. Kom igjen, Eli. Veldig bra, Eli. Flott levert. Flott skutt av Monaco, selv om ikke akkurat det var skuddet vi trengte nå. Men Randi får bare svare. Der er det ikke. Kom igjen, Randi. Ta ladegrep. Og bytt plass med kula til Monaco. Oi. Litt mye safing der. Og Monaco begynner å feire seieren litt på forskuddet her nesten. Håper vel nå at løpet er litt kjørt for Norge. Nå er det igjen 4 kuler å spille. Det er bare 3. Men Monaco trenger tross alt bare 2 poeng nå. Charlotte skyter. Mulig det er grisen hun har tenkt å ta nå. Fantastisk. Godt utført kast, men dessverre traff hun grisen litt for løst. Så den gikk bare litt bakover på banen. Monaco har fortsatt 3 kuler igjen. Norge har 2 kuler igjen. Monaco ligger med poenget og har 11 poeng allerede på papiret.
Viktigere enn noen gang at Eli kommer frem. Om hun så dytter poengkula inn, så gjør det ingenting, bare bli med inn selv også. Kom igjen, Eli, du fikser dette her. Laget har vist en fantastisk stayerevne tidligere også. Kom igjen, Eli. Rett inn mot grisen nå. Dessverre var det veldig masse på banen akkurat der, men nå ligger hun tross alt kloss på. Nå tvinger Monaco til å legge bedre i hvert fall. Vi ser om Charlotte kan smyge seg inn. Det er mulig vi driver med litt kunstig åndedrett nå, men så lenge det er liv, er det håp. Kan Charlotte få gjemt kula si bak målkulen til Monaco er mye gjort. Jeg tror den var litt høy. Nei, inn til poeng. Fantastisk, Charlotte. Da må vi bare be til høyere makter om at dette er Norges dag. Vi satser på at den kulen får ligge i fred. Det gjorde den i hvert fall på den første kulen til Monaco. Nå er det mellommannen som har igjen 2 kuler. Vi får se om vi fortsatt kan overleve denne omgangen og begynne å plukke poeng inn på Monaco igjen. Jeg vet jentene kan, og det er absolutt ikke noe oppgitthet i lagerne. Straffen, så Monaco ligger med det 12. poenget på plass. Så spørs det om hun greier å legge inn det 13. Statistikken er litt mot henne der, men selvfølgelig så er det vel oftest nå det skjer når Norge står igjen uten kuler å kunne rette opp. Vi får se hva hun gjør. Avstanden er vel en halv meter cirka. Men har jo det på hver siden. Skal vi se. Da var det seier til Monaco, og vi får bare gratulere. Men vi gratulerer også de norske jentene med en fantastisk innsats i dette Europamesterskapet og med sølvmedalje i nasjonscupen. Og takk til alle dere som har fulgt oss hjemmefra. Da